Jeg føler ikke at jeg kjenner deg lenger. Hva er det egentlig du vil at du skal gjøre her? Jeg hadde jo sikkert full panikk begge to, men jeg liker også greit med å være helt rolig og bare synge for alle sånne tostemte. Hvis du ikke blir med meg opp på det fjellet, så kan ikke vi være sammen. Kan jeg stille deg et spørsmål? Husker du Vetle, sønnen vår?